Hei tid, så det atter her vi en nødgjent parti av Hjertamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pedersson som teker seg av Jøvenen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, ver hjertelig velkommen til hendaparten av Hjertamal. Og jeg Fære en affær å spille Paul hva ligger hånd av hjertet og i det. Ja, det som ligger mer av hjertet til særlig så 14 dager vi ikke har vært her. Det et Hebreerbrevet og kapittel 9. Da vi leser om at jeg ble Kristus her. Nei, jeg alltid skal lese. Ja. Det det jeg ser. Ja, skal jeg lese det her fra Hebreerbrevet kapittel 9 og fra vers 11? Ja. Ja. Men Kristus kom som høvesprester for hinnom kommande gåen, og han får gjøkt noen hitt større og fullkomnere kjalte som ikke gjørst ved hånden, til som ikke av hesens skapninge. Og han får ikke ved blåe av bukken og kalven, men viser noen egna blåe, en affær for atler inn i helgedomen, og vann evige enderløsing. Tøy så satt som blå bukka og tarva, og øskana kvujo via vera slett av henne åreino, halgar til utvorstes regnleika. Kvoss og menga meir skal ta ikkje blå Kristus her, hansara som vi evion anda bær fram seg sjolvan lytalesan fyrir god, rensa samviske tykkar fra deion verskon til at tjena hinn livande gode. Så han ta mittelmæver for nødja sottmala, så hinne kattla og skulle få hinn evige arv og lova å være, etter at deie hever åtsa sted til enderløysing fra bråten under hinnom fyrra sottmalan. Ja. Det som råd ikke med sånn ek, det etter hvordan vel det virkar, jeg tillegger seg til jeg langa krossen om. Da rønser han så nå ble samvetskåkere fra deg om versk. Altså fra deg som var det. Deg hans tjeneste som var åren. Og rønser samvetskåkere fra deg om versk til at tjene inn i livende og godt. Altså det jeg vet ikke om Herren kommer nøye til å tale om det som jeg har tale. Men det blir jeg om så løy som det sen skriver i Jesus brann og 6. Jeg mer skulle være 20 år, da jeg lærte om mannen, jeg kunne gjøre løntarmal evangeliums. Og jeg nækka et løntarmal i evangelium, så det hette, jeg langa Golgata, rønsa han vi blåesøgnom, samvetskåkere fra deg om verskon, til at han er livande godt. Det kan ikke være større. Det er omøvelig. Og det er bare vokse og vokse inn i mer. Og så det også det 12. kapitlet som vi lever til å lese. Det hvordan det saltmalen virkar, som han har gjort det. Og i samband med at det Ja. Tanke du på, ja, her utifra. Jeg tanke på at han vil ha noen offer. Ja, akkurat, det var her, ja. Og her i Hebreerbrevet 12:14, så stender det at tog vi einon offre, hever han, vi alla, gjørst hei fullkommen som halka vera. Ta vittnar eisni heile anden fyri okkom. Tog etter at han har sagt, hette sottmal jeg skal gjøre vitte etter teir dier, sier Herren, jeg skal leggja lover munar og gjørste tarra, og jeg skal skriva til her i syndet tarra, og synder tarra og lovbrott tarra skal jeg ikke minnast atter. Men her som fyrirgjøving fyrir teg, ikke langer offer fyrir synd. Altså at det endertidje, tverfer i kvarsin kapitlet, ja. Og så alle de detaljene som litt til grunnfyret, ja. Hvor god gjør det da,
fullgjort fra början av, som han røpte av Golgata Kross. Det er ikke alt gjørst. Det er alt fullgjort. Og det er givet åkken at tillegg noen, til at råk noen som deg fra synden, men livet for gode og i Kristi Jesus. Og at det er som om utgang til feiren som Kristus hever. Då er vi der og i honom, og han er og i åkken. Og hvordan jeg hatt da og Jolianten slipper og hjertstokkere at teke av Guds kærløyka og åpenbæra hvordan underfullt han hvordan underfullt drøykraft han og i løyve okkara som tryggvande. Og nå jeg sjølvande kommet så lengt av løy at det skulle ganske lengt siden jeg hatt opp det etter sjølvor etter finnes ikke fætrøyt men det er så i herrens hånd. Men så jenta kom jeg åpna alt annet. Altså det er ikke som ikke er offerst og tar først så har jeg antan jeg får liv og jokk. Det tar livet ved Kristus. Og degen er en vinninger. Altså den degen jeg tar ikke fra seg selv. Så jeg er ikke. Gamla mennesker har vært krossfest vi honom 4 år, synda lika man skulle være et lunch. Atter og atter så renner jeg, og det er som jeg leser i tjøkken om brøvene, og så ikke mine personlige stov, og han tar seg om til flertall, altså tar han tar seg om det. Det er ikke bare en personer, men den personen som Paulus beger 4 er Jesus brev nøyt, at Herren skal gjøre oss andre vorstams, og åpenbæringar kunnskap om seg, at skilja vevnene, som vi til kallar vi, hvordan røyker ut ord, arvor ansar mittel til høyleva, hvordan jeg metes av kraft ansar som må jeg kom viskar, og så kommer han til her, som han vorst i Kristus, det han røst han opp fra dem deg. Samme kraften, jeg vil løst okkom, jeg røst okkom, og vi til sett inn i malskaimen, vi Kristus. Det er så veldig størst. Og jeg husker om akkurat det her, det har sagt som et løndermal, som Paulus nevner flere ferner. Hva kunne vi så gjøre? Og vi kanskje finner dere selv her at, ja, men skilje etter løndermalet. Og det som så er husker bare, nå bare nå med han tog tåsa, det som en og for kan gjøre av dere, det er at bia Herren vi er noen frøyon hjärsta. Altså, ikke bunden av nøkron, men han fremst om alt, fram om alt annet, bia han gjev okkon hen til visdommen som Paulus ber om, at vi skal få. Så Herre, åpenber at du heter løndamalet for meg. Og kanskje fortelle hun at om det kan være ringt, men jeg er villig til at slippe ødlån min egne fætene som jeg har haft her til. Jeg har rønt det her, og det virker. Ja. Det virker, altså. Det tog at han gav jo talsmannen, hele andan, til nettopp at innan ui okkon, at han er okkara læremeister. Ja. Han er han som teker av Kristus og kunngjør, eller forteller okkon, den rette sammenhengen. Og tema til, hvor jo tog at det er et løndarmal utan hele andans åpenbering. Vi leser om et løndarmal her, og vi får det lade opp vi talsmannen, vi hele andan. Ja. Om det tar vi det ikke. Ja, det er det. Det er ikke annan som kan. Den personen, han kan. Men er vidt villig, som du akkurat har sagt, til å lete han få fullt og alt. Og især, altså. At han slipper vi så noen andre, at vi skal jo komme bære vilja, og vi skal etter gå av vilja søgn. Og så er det at her som Paulus sier, Jesus brev 6, at da jeg lette jo munnen, ja, men jeg skulle være given år, så er vi tilve
kunne gjøre lunch av evangeliums, for hver skål det i lunchen. Og så kan han at det skal tale om det som øya tale. Men det ikke bare en tale. Talen lika som det som stens det av. Det hvis anten ikke her og formidler det, så kommer han ikke til alle, og har innan vi ikke til alle, av vera. Det bare så løs. Akkurat, ja. Så fire helt det, altså. Jeg kom tankar om da jeg kom i første real, 14 år gammal, her i Kommunsland i Havn. Så fikk vi en lærere i danskon som vi omgantøy hadde hatt før. Og han underviste heller ikke lagre enn realskolen. Og han gikk øyelig høyt på i seg danske mallærerne. Og han brukte så den gamle maten at vi skulle terspa. og så sier jeg oppe i ramsen nærmest, disse danske mallærerne. Og det samme kom så eisen hendt i tyskon, og ikke en ørelærere, men jeg minns det særlig fra eisen i danskon. Og jeg tog til vel at det var vel fyrir at terspa, og at bære ramsene fram, men jeg forstod ikke en pinnaut. Jeg forstod ikke alltid. Men då det väl ramsan, då fick jag faktiskt sikkert nok så goda karakterer fyra ramsan närmast. Men jag skilja det som la ojes ner. Det fick jag vita. På en måte kan godt føle det så leste av min erfær vi til antallet at jeg leser på Bibelen, jeg har sagt det før sikkert at det var første bok jeg begynte å lese. Og begynte fra en ende av, og det gikk noen år enn jeg var kommet i kjøkkenen. Vi nekket stekken i midtlene. Men, og det er søndagsla-versene som vi platt jeg har fire og så hvert. Og jeg er veldig glad for det nå og lykke, det er slett det. Men jeg lykke vel være til som at jeg var terspa og ramsa. Men jeg fikk ikke fætre i liv noen ut. For nekvarshettene, ta et av vi hele andan ble lett opp firmaet. Men ta meg så sier at ta kom det virkelig til gåver til at jeg hei lærte seg ramsene, kan man si. For Bibelen, ja. Kjent søvner og kjent versene, og da nøkker at han utdannet at jeg annars er ikke øyla gåver til at bra via minna stilt at man kan lære det kjøtt, og si det kjøtt, men så husker ikke mer om det, at det er ramsa. Ja. Og det som vi ikke at du det på, det er at hesen bådskaperen, som er Guds år, skal bli meira liv enn ramsa. For hver enstakken av oss. Og det er det som hele anden er given til. Utan hele andens åpenbering er som valgsikna i årene, så vil det bare ramser, endetøker, som vi ikke fært å skilja menneskene av. Men Herren ikke at vi skal få liv på styrelsen der. Ja, som her var det så, at det første var lærte vi bare angst. I skolen. Jeg var 2 lærere, og andre er angst. Så var det en annen som er forrest. Og ikke før vi var ferdig i andre klasse. Da får vi at lære forrest. Men da var det som er en så etterkommen, at han brukte det danska, at Louisa fyrir og når vi skulle sitte ett og alt det timska. Han brukte det danska malet til. Nu var jeg tått i høyre var dansk. Da altså. Men det klarene ikke han var ute i førskap. Jeg tog at han lærte meg en altså gammeldags metod. Akkurat. Ja, vi danskene. Jeg var ikke om dekker ordentlig. Det var ikke, men utvid, altså. Ja. Så det var livande på en av veien. Ja? Og jeg er alltid selv at da jeg så var lærere hever den kunnløyken, den vursdommen at høyre til øyne male, og det kan brukes til malere, og så jeg har så omgattlert maler, altså point frem, altså. Nei.
Nei, det ja, jeg må si for min part, så har vi ikke så mye snakk og på det maltekniska, men kanskje synes det av gehør, kan man si. Ja. Man lærer det jo, og så nære regler, nære mallæreregler sjående, ja. Men det er jo også om det her, og i her sammenhengen her, og på en måte kan man eisen godt si at det henger sammen. Vi tåser om år, Guds år, og det er jo et mål. Ja. Og så tåser vi om det vanlige målet som vi tåser. Guds tåser vi for at det oppteker øyene, va? Men og jeg kan godt eisen møte hesten her og i det, at man kan genge så høyt opp på ta målæremessige utøy, at man lurer ikke etter bådskap som vi sagt der. Så man finner for nekva feiler og i årene, altså. Ja. For nekva danismer og imest anna, altså. Og vi, ja. Jeg vet ikke om det finnes som fullkomne førsken for det gjør det sikkert, men det ikke nekv. Og vi alt ånder, vi røyner likevel, selv om vi så ofullkommen og i malbordene, at få bådskapen fram. Ja, nettopp, ja. Ikke bare teknikken. Han sier i Rombrand 8, at noe Kristus vært tøtja, at noe Kristus uttekkom, så vi slika med det. At det uttrykket kommer øyne for 4. Lika med det, altså senda lika. Det det. Det ikke synden, men anden lov, det ikke rattvisen. Og så sier han etter etlenta øren til at bøyrene var anti-hansara som røste opp Jesus fra innom deg og utekkom, så skal han som røste opp Kristus fra innom deg og gjøre øysene deilige likam tykkara, livande vi antas øynon som utekkom bøyr. Og etter dette likam. Ja. Etter alt likam. Som vi der var. Nu øyr hanta. Han tykker byggvøytøy, og som han sier her, at så standa vi ta prøver ikke og skål til halte, så vi skulle leva etter halten. Då leva vi etter halten skulle vi tøtja, men om tid vi anta noen deia gjerer likamses, skulle til leva. Så mange som vil ha løyt av antagods, sier og jo badgods. Til tvinnko, jo ikke tralt hans anta. Så til atter skulle øttast, når til tvinnko anta, såna rattarens, og jo nå råpa vid, appa veier, anten sjálvor vittnar vi anta okkara, av vi dere badgods. Altså, det så med klart. Altså, det pura åpe. Tror du sånn? Når jeg hadde to. Han myntar okkon akkurat som Kristus. Fram og Jesu nøyme. Då i løyve til Kristus. I lika med okk. Og det høyre rånen til. Inntil det være maltene. Sjølvande. Du tar var vi til dårlig lika med. Det så metallig røykt. Og så har vi undra med sin satten hvis du leser det. Da han sier det. Da han bygger vi soffon ikke kunne sies. Ja. Vi vet og hikke at hesten her samarbeid om mittlen antan og Kristus som anten en representanter 4. Ja. Så det var akkurat at det spiller i mittlen himmel og gjør om okkon. Og ui okkon. Og ui okkon. Alt stemmer. Ja. Jeg kan lese det her, kan tenke det fra vers 24. «Tog i vågne var frelst, men vågn som sast ingen vågn. Det som jeg ser, hvordan kan han eisne vågna til? Men vågna vi til som vi ikke sutja, så boja vi tålen etter tog, så kommer eisne anten veikleika okkar til hjelpar. Tog vi vita ikkje hva vi skal bygge om som bygge eira vera. Nei,
anden sjálvur bier fyri okkon vi soffon og ikkje kunne siast, og han og i rannsakar hjørstene veit hva troan andans tog etter vilja gods bier han fyre hinnon heiløv. Ja. Det er fantastisk. Da. Ja, at det åpner seg bare mer og mer. Mer du efter du vita og løytar, så finner du, va? Du ja, noen alle kunnskaparens og hva å finne fjalter. Skatter, kunnskap. Skatter kunnskaparens. Å finne fjalter. Og i hånden. Vi tar bare til å gjøre noen for et spil. Og jeg kunne rette lete til kun. Lete til kun løye av andan. Det er trykten i livet okkara. Det er ikke anten løster fra åren, det er heller ikke anten løster fra Kristus. Men det er anten og gode bonden til okkon som fer okkona livet til livet som har noe gatt lukken til. Ja. Nu var du i Hebreerbraun og byrja i her eisen, ja. Og vi sitter her i Hebreerbraun, hvis det ikke er ui nødje, gosser så 8, gosser god, i halvdre 8, her han vrekar den gamla sottmalan. Ja. Han kunne ikke brukast. Og hvor kunne han ikke brukast? Jo, sier han her i Hebreerbraun, folk mot, de var ikke ui sottmalan, de hilt ikke sottmalan. Og så kunne han ikke brukast. Hvis en sottmalan skal kunne brukast, så må bare parstar oppfylla treitenar etla til som ui sottmalan. Og god helt så en part, fullt ut, men veikleggen ble ikke okkara suje, ikke menneskene suje, og så kunne han sottmal ikke brukast. Men så gjør god en nødja sottmala. Og nå gjør han en evig sottmala, og hvor kan han gjøre han evig galtande? Jo, tog at han i verilegan ikke hefter han på okkon. Tog vi hadde prekva som menneske at vi klarer ikke å være uisottmalan til god, ja. Og tog kommer Jesus inn i myndene, sånne gods, åpenbærer som menneske, menneske. Og han helter sottmalagods, til han gamla sottmalan, til han som skulle faktisk rekast, da. Og han oppfyller han til punkt og prikka. Og det er fullrønt, ta han honker av krossen, ta all test lio. Og ta han lio testar, og han fullkommen og reiner og heilaver. Skilter fra ötlun, alla synd og ötluna. Ta blir han gjørte til synd offer. Fyri okkon, så er god kunde domfetla okkara synd, og i sånn. Det er faktisk det som Rombrev 8 byrjar vi, ja. Så nå er god leiser av menneskens synd. Hon er ikke hinter langt for gode. På ånga måte, tog Kristus han hever oppfyllt lovene, og han er bøtt fire okkara brot. Så nå er rent bor her. Og så kommer det nødvendig sottmalen, som det la seg her i Hebreerbraun. Nå gjør god så til at i stedet fire at loven var steintalver utenfor okkon, som bare peker i måte og sier du skalt, du måst ikke, du skalt ikke. Så nå kommer, som han sier her i brevet, han skriver loven og gjørst okkara, og det gjør vi hele andan. Så nå er det hans lov inni i okkon. Og til det som heter her sier så avmetallig godt, han sier at anden sjálfur bier for okkon ved soffon og ikke kunne siast. Altså han ui okkon og bier for okkon, og han og rannsaker, han i himmelen, Han vet. og rannsaker gjørsne, veit hva tro han andans han andre som ui okkona, til etter vilja gods, bier han fire hinnon heiløv, og det ødel teg som tryggva av Jesus Kristus, rokna i heiløv. Ja, hver eneste en. Jeg tenkte også noe om at jeg endte Judas Hebreon, da han teker det fram per en kapittel,
Og jeg kan beundre til brevet. Tror jeg at det sendtes det er så omedelig innelig å skrive. Han sier at miskon, ja, han sier Jotas tjenare Jesus Kristus og bror Jakobs til en kattla og som og elska og i gode feir og varvått Jesus Kristi. Bæg elska i og varvått. Og at det ikke noe som vi bjørst, jeg be om å være varvått. Vi varvått. Miskom frigjør og kærløyke falt det kom markfalt i låt. Kan du lese hva jeg er? Ja. Og lydsendt. Tid elskava ta i merla nekv og hjärsta å skriva til tikkara om felags frelse okkara, så er vi nøyden å skriva til tikkara vi anmenning om å berjas fire trunne, som eina fer fire atlar hinon heiløva given og i henter. Ja. Altså, og så det du kommer alt nye der mot enden, så sa det at det her er stedfest. Og Jotas brev, ja. Og det er vers 24. Ja. Honom som menter at varvaida tikkun fra fatle, og leta tikkun stuja fram fyrir dord syna og lastande, og i glede. Honom hinon einasta gode frelsar okkara vi Jesus Kristi Herre okkara, til høyrer dord, hating, styrke og måttor, framan undan allare tøy, nu og i allar æver. Amen. Ja. Så endte tekker han så ofta, men dit elskar han. Vers 16. Minnest åren jo framan undan i det hele, av apostlene, Herre okra Jesus Krist. Tar sett og tikkun jo at sørst og tøyen skulle komme og spotta her og alt det. Altså vi finner ikke alt å vite. Og det er ikke grunn til å øttast. Tøy at alt det som mitt liv og fullkommet gjørst. Og ikke øttast. Og så ta nästa, men tid elskar her, Ja. vers 20. Ja, Men tid elskar oppbygge tikkun og heilagst og Akkurat. trygg tikkara, bie og heilige andanon, og halte tikkun såleis og kærlega gods, medan til boi etter nær i Herre okkara, Jesus Krist, til avut altså det blir en sånn negrikva av tøy, men hatt det som kjer verst. Og i andan. Etter anden kjer verst. Vi er sånn. Altså, hvis man kan ta seg om å slutta kresløp her, Ja. så sykja vi takkar det gamla sattmalan, at god feira av himmel av hattene, han sender vi lovene, på nye til okkon, og ikke å slippe inn i gjørster okkara, men her er en forring, som eider loven, tog ångene mentre halda lovene, så han kommer ikke forboi lovene, men nu vi Jesus tar i begge loven og synten flott til søyes. Nu ur himmelen direkte inn i gjørster okkara, og det stekker ikke her, det fyrir opp atter til himmasa. Så nu ringer sluttaur, kretsløpet det slutta, for jeg bruker det. Ja, nettopp, ja. Det er det. Ja. Og det helt, og vi jo i her som streimen nå. Og her en streimer av nøye, av kærleika, av Guds nøyes kraft innan ui okkona. Og hatta bliv moneren og i middelen at røyna tjena gode vi en dolkare samvisk. Ja. Og så nu tog at han hever tidsi til borster som forreia. Altså, Så nu tjena vi gode vi en reinar samvisk. Paulus sier ikke til at han åren han kommer til å kjenne Jesus, tante vi går samvisko. Men han sier at jeg visste ikke bedre. Akkurat. At det er jo ikke. Og det gjør det loven. Hun får deg i fire.
att vita. Anke kunde bli frälst loven. Och ta vet, tacka loverna och lycka som jag stola och kom vet du. Ja, det kan också. Jag var inte akkurat hur ska säga det. Jag vet att man han säger det motsatt att kärleken är uppfyllning lovaren är sant. Akkurat, ja. Kärleken och i Kristus är uppfyllning lovaren. Så här är att en sorry lösning på lovarna. Given okkom. Då nu är vi till Kristus och han uppfyllt lovarna. Och så är vi då självsagt arvingar till att uppfylla lovarna. Mestligt. Ja. Men det är akkurat det här. Jesus kom ikke og avtog lovene, men han tog og oppfylte henne for okken, og tog så brottene til okken, så nå er fullkomlig rent. Ja. Og nå er det fri fersla fra himmelen av inn i okken, og oppatter. Ja. Og jeg kan bare si, for jeg fikk kommende, og jeg opplevde dette som en livande verileika, inn i denne her streimen her, det ble så løst, det ble så frifullt, det ble en sånn rensan, en kjensle av sånn regnleikan som er beinleis fra himmelen av. Ja, og til omgang til takkene atter. Jeg må ikke lese Bibelen for at halte det her livande. Men det hjelper meg til at jeg får sannleggene fram her, og bare for meg selv, og jeg for jeg kunne tale om det. Men hans er versk vi heila i andan og i meg er så fullkommet, og til noe mye. Og hvis du kan godt prostere mot det jeg sier til en Bibelen, men du skal minnes til det, det er ikke noen 100 år, og har en Bibelen vært samlet. Hva så vi ta en første tryggvande, som ikke hadde Bibelen, som kanskje rønte at minnes akkurat brev fra Paulus i ångstessa, og at han veldig sikning av her Bibelen, men hon talar om dette evige himmelska løyve, ikke som en ramsa, men som et løyv inni ui okkom. Ja. Og det var fullkomlig samband ved himmelen. Nettopp, ja. Nettopp. Jeg tenkte over at jeg er så løytsenter og Jeremias 38. Da han sier at så sier Herren, da han er ververant i som boie, skal dødja fire svøre, altså et annet vers, av hungre og av peste, men han er for ut til kalderer, skal liva, han skal vinna løsut, som låt og liva, kanskje så liva, lesa vujaren. Ja. Så sier Herren, visselig skal hesen boie være given herre Babels kongs i henter, og han skal teka han. Ta satt i høvdingarna vi kongen, lete drepa hendamann, han teg jo måte fra hermannen som etter og i hesen boie, og fra ötlom falskene via sia slukt vittar. Ja. Hesen mever røyner jo ikkje hjelpe som falskje, men er skea til. Sedekias konger sværa i nu, han er i hånden tikkere, kongren er jo ikke mentor mot tikk. Hatt det da fyrra. Ja. Hatt det kom til bæra drepa. Ja. Hatt han fyrra satt med det. Det er så gjør det. Der tok nu Jeremias og kastet han i brunnen Malkia kongassonar. Han var i vaktagæren. Der sykte Jeremias nyer vid tovun, og i brunnen var ikkje vatten, best måra, og Jeremias sakk nyer ui mårna. Men ta i Ebed Melek etiopare, Ja. ein gjelding. Hatt det hadningare. Ja, hadningane, ja, ja. Men ta i Ebed Melek etiopare, ein gjeldingur som var i kongshøllene fratte at han hadde kastet Jeremias i brunnen. Kongren skjeta og i Benjamins postre, for Ebed Melek av sted ur kongshøllene og sier så ved kongen, Herre kongren, hese menn hava gjørst ytla i ötlun som det hava gjørst vid Jeremias profet, som det hava kastet i brunnen. Han dør av hungre, her han er, ty ønske brei er etter i bøynen. Ta gav kongren Ebed Melek etiopare hetta bo, tak 30 menn vittar hiane og dra Jeremias profet opp ur brunnen han dør. Ikke. Alt det er. Ikke satt med det. Ja.
Att det är inte så smart. Ja. Och så kanske han gör det. Ja, så sen vi her, at Ebed-Melek tog ta mennene vissar, så får han inn i kongsfältene, og man i kjattleren under skattkammeren, og tog henne spjarrar av skratten og utslitten og klæven, der skykte han vid tov og nir i brunn til Jeremias. Og Ebed-Melek, etiopare, sier vi Jeremias, «Hav spjarrarna av skratten og utslitten og klæven under hånden under toven. Jeremias så gjør det, så draget her Jeremias opp vid toven og fink han opp i brunnen, og Jeremias var verande i vaktagaren. Ja. Att det talar väl störst om mig. Vi bara för om kongren rattest, lojen. Men här kommer kongren, färden när etioparen derve färd till kongen, inte den samma kongen, men till den nya kongen. Och han ber han om att göra detta och täcka 30 mansvis. Och han var pura lojen. Och hur så gick det så? Ja, det kunde vi läsa. Men vi tar inte stå till den nu. Alltså det är en otrolig lust. Du sa stå i en snär. Lutnen någon. Till deja. Rävlet. Och lutnen någon till lov. Och så gick det akkurat så. Som Jeremias har sagt. Ja, det är helt annan standard, ja. Jag tror inte det var alla så. Och till rösten till alla största mån heter Paul lät det inte vara randfratar. Tog fortsatt den, han ligger efter då. Han vill inte ha Guds folk för största andra Guds. Det ska blandas vid förnuft och allt det där. Så må jag lägga allt. Det gör det. Ja. Det är en nytt liv och det är en nytt bådskapor och det är en nytt hattor att leva efter. Anke kunde också ända nåtten. Att är som en smadrankor. Hur skulle det då också? Vad Herren är Jehova vi mer. Det var inte det att visa mer så stora sannolikar som kunde totalt bryta människor och land och överbröt färger och för många dagar så gärna. Bara till evangeliet och en känn. Ja. Det är det här, men det är ligger lätt till okon. Närmast sagt för att till kunskapsrei. Det är så ofta sagt det. Ja. Men det är så dominerande, ja. Ja. Det är tejpa i tröjorna som är pastor av våra liv. Och i upprona, eller man kan inte, faktiskt i upprona, tog jag att våra första föräldrar ett var att det var olojen, men hade det så, och det var olojen tid av lysestreje, så var sloppet, ja. Så var ordentlig liv i människan. Ja. Och men kunskapsrei som det janstre. Och som du läser här ur Rombraunen att livet ett andan skulle leva, men livet ett hållt skulle dödja. Ja. Och han talar hatt det här, tåsar han inte om här framme till den ändliga domen. Han tåsar om livet här och nu, det som kommer från mer, det som kommer från där och det som kommer från okon det mest av det eller det mest av livet. Akkurat. Och det kan bara vara mest av livet ta vi vid vara leit av andan. Alltså då är det så är det hot inte men jag har alltid nämnt det sista sändning. Det här tar ju det är ju när blå så flakt. Och jag alltid ständer i för att Mosebok kapitel 6 så. Här nämner han det till höjlnäm och år och allt det där. Och Herren säger vi med ett det konsolais att jag vill inte besvär vi att lösa det alla dyra bara stjöj och på en bakgrund som är så ljud. Akkurat det här. Akkurat. Ja.
Så det är ju helt när satta kapitel om allt. Ja. Nu är det shortliga fröja för det är vi malen men det gör han. Her stender i 4 Timotheus brev 6 og fra vers 3 at gonger onker vi fremmandare lære og helder seg ikke til heil nærme år Herre okkara Jesu Krist og lærerne og i samsvære vi Guds øtta, så han oppblåster, ta at han ikke skiler. Ja, akkurat. Så er det så verkert at det er. Sett opp på møte, øyligere verkert. Skal det ikke reas at her? Skal du ikke det? Jo. Et land, ja. Så at det er så rævligt. Hvordan sier han? Og, Jeg skal lese videre at det står et eller annet. ja, om at det. Ja. Han sier, gonger onker vi fremmandare lære og helder seg ikke til heil nærme år Herre okkara Jesu Krist og lærerne og i samsvære vi Guds øtta, så han oppblåster, ta at han ikke skiler, men sjuker etter træton og årastrøye som valgte øvund, tjæk, speireging, undan ildgrona, støv og klanter, mittel mennesker som husspilt, og har mist sannleikan så til halda Guds øttan vera vinning. Ja, saman vi nøgt seg med Guds øtten, større vinning. Ja, det er ikke vi nå. Nei. Du er ikke løyve. Altså, du kan gjøre det. Men god ser han ikke ut i at jeg velger alt det der rævlige fram om han. Ja, det er tåsa om virer, Ja, om de verelige virene, ja, og så de falske virene. ja, nett. De verelige virene kunne godt suttja ut av luttlån. De hatt forlatt. Hatt det blir stil, hatt hatt forlatt, hatt det kanskje være Jeg sånn. har hørt man så ofte før, Ja. det er at det var bare trykk på Jesus. Det kan ikke være bare så. Du må gjøre noe selv. Ja. Jeg husker her ur Marskos kapittel 20. Ja. Det er en utrolig sammenheng her. Og det er røyla godt, selv om vi skiljer vel øttan som tar kommer i han. Først kommer farserene og spyrir han, for jeg frashte han. Hever med vår løyve jeg skiljas fra konungsøyne. Og så får han forklare det om det skilnarbrevet som Moses var nødt til å gjøre taimon. Tøy, gjørs det tar av vår så hør. Men er god fra opphav ikke atle det så. Og så et langt nere, så kommer de bare små bøtten til hans herre. Altså her er voksne farserer, så røyner fenka Jesus fra frestan, Ja. men det gonger ikke. Og nå kommer hese her oppriktige foreldrene, vi sånne små bøtten, for han skulle nema vidt deg, men lærersveinene hadde etheimen og i båret deg. Oha. Vi lærersveinene ofte an igjen. Ta Jesus sa til å være han vreier og sier vidt deg, lat dine små bøtten komme til moen, forut han ikke til rydgjegods høyre slukken til. Sannelig jeg sier til om han ikke teker imot til rydgjegods en så lyder baden skal altså ikke komme inn ut til. Så tok han teg i faun, de hendene av deg og signet deg, og ta han tafar ut av veien. Nå er det 3 hendene nere. Kom ein rennande, fattla knæ for hon og spurte han, gå meister, hva skal jeg gjøre for at jeg kan arva av et liv? Altså, gå meister, hva skal jeg gjøre for at jeg kan arva av et liv? Og Jesus sier vi han, hva kallar du med gå, han ikke gå ut av ein, du veist bøyene, du måst ikke drepa, du måst ikke drive hår, du måst ikke drepa, du måst ikke stjæla, du måst ikke bæra renga vittnesbord, du måst ikke gjøre svik, feir til mortuna. Han svarer jo, meister, alt hatt vi hilde fra at jeg var ung. Altså, det er nesten som jeg høyre han sier, meister, jeg do jeg så ramsna. Jeg så ramsna kjenner jeg. Da hugde Jesus på han, fikk kærlega til han, sier vi han, eit fattast der. Færast der, sel alt ut til eier og gjev henne fatak til, så skal det eie skatt i himmelen, kom så og fylg med. Og nå rakte Jesus et endpunkt. Men hesen, han var ytla vi, av så tale og får sorgarfulle borster,
Fui, til jeg var ekvile ryker. Og så kommer det til som jeg at nevne, som alltid så reelt interessant. Da hukte Jesus rundan seg og sier vi lærersvenner skjønner. Hvor så torført ikke teimen og hava rykdom å komme inn i rykjegods. Rassla koma lærersvenner av åren hans her. Da tok Jesus atter til året og sier vi der, bøtten. Hvor så torført ikke teimen å sitte alle sutt av rykdom å komme inn i rykjegods. Lattar kamele a fer jøgnu nalar eia en rykun a fer inn i rykjegods. Og ta vi sagt a rassla fall at her, så har her gossi falt så nå rykar til at her hava ivast øylan ekko sin egne frelse. Og Jesus gjør det fullkomlig møvlet. At du hever en lytla nal her, og du skal hava en 2 pukler, en kamel og jøgnet av naler eia. Så møvlet det. Da kom over hans rassla at her, og ta skjøtte hver vi annan, hver kan ta vera frelstor. Jesus hukte på at her og sier, menneskjon ta omøvlet, men ikkje gode, tog alt gode møvlet. Så Jesus leier sine egne lærersveiner her til at her skjutja her ikke og Jesus heime som kan frelsa meg, som kan bjerga meg kvarskje loven eller rydgjødømme. Faktisk tverstre måter i baven for. Ja, det var så. Men god. Gode, til alt gode møvlet. Og til her og god vil hava det. Han vil hava til at vi ikke hava kommet vi. Men at han slipper fram at vi sånne nøye, sånne gaske og sånne kærlega. Ja. Og sånne rensan. Det øyelig mest vi er snær, vi til antall igjen. Etter vi Kristus igjen. At du sier det vi så leis. Og jeg skriver til deg som kjenner Jesus, det fikk vi i utlandet, og jeg en kone som bor i utlandet og i Danmark. Og hun ble bare sendt meg i vers. Ja. Og så ble jeg at jeg kan se meg ikke. Og så mest jeg akkurat det, til at han ville. Litt om jeg tog til se meg ikke. Kjenner det? Til dømens dag, Jesus sier vi farsierne tar alle frøstan. Det rett at jeg skatt køyseren, ja. Og så tar kommet så til han, og han sier, fammer en mynt fra køyseren. Og så fer han da, så sier han, Han sier. Han spyr hvers mynt hetta. Ja, hvers mynt hetta. Ja. Og tar sier køyseren. Ja. Jeg gjør køyseren til som køyseren snir, og god til det som god sier. Pura, altså, reaksjonen til du leste, pura stats for jeg. Folk kom, ja. Og tar pura. Takk nå. Altså, hva det mynteløyde ligger rojast her, altså. Det var jo under køyseren. For da jeg sitter og sier åpen mot køyseren, jeg så ble en rævlig stand. Altså, det var helt merskverdet, altså. Okay. Og han visste det, at det var over et år som var krossfestet seg. Altså, krossfesting var jo ikke vanlig i Israel, ja. Nei. Han visste det, at han gikk fram emot. Selv. Han lykket vel. Ja. Så ser man fattig han da vi hatt det. Og han gjør det så ofte enn den tryggvande kålen. Og jeg røyner alltid å finne til årst. Ser man den ikke? Og det gjør meg så veldig godt. Det himmel langt. Her synden fyrirgivende. Til lands, til sjøs. Hva gjør det hver? Jesus til himmel her.
Alltså det är bara så helt en standard. Ja. Det är himmelst. Det är det måste. Det är det. Ja. Ja. Det är bara så störst och vi inte bara så gärna att människor skulle fänga till till att komma in i hända här strömmen av Guds nåd och Guds kärlek. Det är lösningen för liv okkara. Och han sagt omstøver og alta, og sjalt omstøvnar vera valsignajar. Ui hesson streimen honna. Jeg hugsa vi kvart om at det her, vi vet at Jesus gjør det nek undera, og nek av under noen de helt av fram, mittel andre Jørgen Peter og eisen Jørgen Paulus, og de er ikke vekk ut det, de er ikke borster det. Men i stedet for at oppleva kanskje et tegn nå og ta, så vi ikke bare, opplever ikke bare et under nå, vi er en understrømme, altså en strømme av undron, altså en himmelskon strømme av nøye og kærlega, som avvirker speg innan og eisen utanna, og utfra åkene. Og hatt det her uverleggende til himmelska liv. Altså, ta himmelen kommen her. Det var det som Jesus lærte lærersvannet av bia. Kom ryds tøyt, det la være viljetøyn som i himmelen så å gjøre. Og kom ryds tøyt. Og vi, Hesson, var sikna ja, båbæren ur himmelen av, som Jesus kom for å gjøre okkerne, så himmel langt her, som du siterer i Jan, ja. Og det det vel, ja. Hetta løyve, hetta høyre langt til himmelen. Og tog vi det ikke fremmant, da vi ena for komme her, selv vi ikke do umynd okkon, men hetta løyve, hetta ui okkon. Ja, det Og tro okkon, og vi okkon. Og den streimer av det himmelska, en frier, en glede, og en rettvises kjensla som ikke kan gjøre okkon. Det ingen roser her gjør som kan teka borster og gjøre fittling som hettar. Og hette ikke en roser. Hette her en veriligt liv og Guds kærleika. Og som du sier, Johannes, så fortjent han røyner få åken ut av balanse så hvert. Ja, men altså, han slipper ikke fra meg. Nei, han slipper ikke hvis vi så ikke verilige hver vi der og av Guds nøye. Det det så illa godt det her, som jeg sier i brevene, at det vi halda fast ved jotting, vånar okkara. Ja. Han okkara garanter. Ja. Han tryggvår som gav lyft. Ja. Her måtte jeg stakk fyller seg. Vi har løyta bært av Jesus. Fotla viss, og jeg. Fotla viss. Altså, det kan ikke vikas. Nei. Jeg var ikke så lenge, så vet du kom. Nei, vi kom nok lengt. Har du noe mer på hjertet, Paul? Nei, ikke på en løs. Det kom det vi akkurat. Ja. Jeg føler at det nok i det. Ja. Kan du begynne på en savjøk? Ja, takk for at vi kom til å være vidt til at det rater. At han har 14 dager. Takk for at det er tid at farøttene så fria, og gjør det at han skal bli helt så løs som det vil ta han å være. Vi må alltid bære noen tann, bare det er tid, og ikke ha noe hoksan om at det vil ikke bære til, men løyta det til tøyen, det var en øvrøyne, og en hensikt som det har sagt at han skal vite som henter åkken affæren i øyn. Takk for det. Signa Daniel, signa Anjo, signa andre foreldre og alt som virker at det er og få det bedre til. Og takk for det, så låtene sammen. Signa åkere tjona velar, koner og menn, og himmelske feir, hjalt åkken, som Peter sier, at livet vidt sammen
vi åker tjona vel. Så da vi hade kunnat få en fotla naga och i mynden är av det här och samkomne som tog är lagt och i åkare tjona och i Jesu navn, amen. Amen. Så var hesen parsten av hjertemål kommet enda, og vi færre at takka for jokken. Og vi er Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petron som teker seg av ljøvenen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesefer. Parstar av hjertemål som har vært, der kan du finne av YouTube, om du leiter etter Iktus Sjønvarsp. Og hesparsten, han kommer eisner å være lagt til her av YouTube, og han kommer eisner å sende av Kristelig Kringvarsp. Så en annen fer, tusen takk for hesefer.